Velkommen til Nogi I Norge! Landet står og sol, snøen helt godt inn, og fjord og under blendende himmel. Nogi I Norge, Nogi I Norge. Nogi, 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 Kon noit his titar puida 140 kilometer. Woo! Woosh! Yeah. Skal I prova? Yeah? Yeah! Kom in, Jan! Okay. Landet står og sol, snøen helt godt inn, og fjord og under blendende himmel. Nogi I Norge, Nogi I Norge. Nogi, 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 Nogi.